viktig å huske den her. Sånn. Ready to go! Det litt vanskelig å komme seg opp sånne dumper når det så glatt ute. Men da bare å få holde roen. Jeg har skikkelig lyst til å ta lappen på dagen jeg fyller 18. Det blir jo veldig deilig å kunne dra hvor jeg vil når jeg vil. Det jo egentlig 30 sånn her, men jeg pleier å kjøre i 20, for det jo så glatt ut. Det er jo det med mengdetrening, at det er jo ting pappa og mamma opplever at jeg gjør feil ofte. Og da har de en tendens til å kommentere på det før jeg gjør det. Og så skal du høre her. Klassisk eksempel. Så der går jo i helsvart, eller grått, eller brunt, eller hva det skal være. Hvis det hadde vært bare litt mørkere nå, så hadde det vært utrolig vanskelig å sette den, spesielt på avstand. Er det kulest å gå ut i refleks, eller er det kulest å bli på selv? Liksom, det kan jo du velge selv. Etter at jeg begynte å arrangere, så har jeg blitt mye flinkere til å bruke refleks. Ja,